Fake news. Det er dessverre ikke noe nytt for oss som følger med på norske mediers dekning av Israel. Fake news, falske nyheter, har vi måttet leve med i flere tiår allerede. Og vi har flere grelle eksempler å vise til. Men det fortsetter dessverre. Det fortsetter inn i år 2017. Og her vil jeg vise dere et ferskt eksempel fra nyhetsbyrået NTB, som hevde i en billedtekst nå i januar 2017, det bygges som aldri før i de ulovlige bosetningene Israel har etablert på Vestbredden. Og legg til side debatten om hvorvidt bosetningene er ulovlige. Der vil Israel hevde selvfølgelig at de er lovlige. Men de hevder altså at det bygges som aldri før. Men stemmer det? Hvis man ser på de tallene som kommer fra Peace Now, som er en venstreorientert israelsk organisasjon som NTB selv bruker som kilde, og går inn i tallene deres, som MIFER har gjort, så har vi gjort en beregning for 2016-nivået, og der ser dere at det ble bygget mer i 2013, det ble bygget mer i 2008, det ble bygget mer i 2000, 1999, 1998, 1997, 1995, 1993, 1992, 1991, og 2-3 ganger også på 80-tallet. Det bygges som aldri før, hevde NTB. Fake news, det må man virkelig si. Og dette er bare ett eksempel som viser hvordan NRK og NTB i tospann har bygd opp et bilde av at det er en enorm, stadig vekst i bosetningene. Nå, til tross for at Israel har bygd i nærmere 50 år på Vestbredden, så dekker bosetningene kun 2,7% av arealet. Det kom frem fra NRK nå i desember 2016. NRK oppga hvor mange kvadratkilometer boligområdene til bosetningene utgjorde, og hvor mange kvadratkilometer jordbruksjorden til bosetningene utgjør. Men NRK tok seg ikke bry med å oppgi hvor mange kvadratkilometer Vestbredden er til sammen. Og de tok seg ikke bry med å regne ut hvor mange prosent arealet dekker, men det er altså 2,7%. Og når du får høre det, så er det jo helt fantastisk å tenke på at disse bosetningene blir fremstilt som det største problemet i verden, og som hindrer for at det blir fred, og så videre. Nei, det er et stort behov for en organisasjon som er Israel for fred, som kan være en vaktbisje mot mediene, og som kan avsløre fake news i de store norske mediehusene som lever på våre skattepenger og våre lisenspenger. Så hvis du ikke er medlem av Israel for fred, så håper jeg at du vil bli medlem nå. Gå inn på nettsidene våre mif.no og registrer deg som medlem nå. Takk skal du ha. Etter at MIF laget denne filmen, oppdaget vi med glede at NRK har rettet NTBs feil. Nå står det: det er stor byggeaktivitet i de ulovlige bosetningene Israel har etablert på Vestbredden. Hvorfor tok det en hel uke når MIF påpekte feilen samme dag?